Wow.
Jeg skal jo gå.
Eller fler. Thank you.
Fotografen skal ha en liten jegermeister. Ta en liten flaske, da. Oi, oi, den tar jeg. Ja, det var han, ja! Ja, men åpne han den neste år, ikke minst. Nei, da er det tropikana. Da er det tropikana. Men jeg tror ikke noen bare her til kontakt. Det er ikke bra. Det synes ikke du eller det, Gustav. Ja, Gustav og jeg, vet det. Vi var ikke. Nei, nei, nei. Ja, nå er både Løvli, Løvlund og Løvhammer der. Halvdammer. Halvdammer. De rasser vi ferdig på her nå. Du, jeg har ikke program, du. Thank you.
Att det är skakt. Nej, det kommer då kommer han godis bollar. Thank you.
Det er veldig... Tomlinga, vet du. Vi bør reise ut. Det er trivelig. Og der kjørte vi en sikker rally. Der ja! Du, Vilde, du er bare høyre og venstre. Da det bare... Vidar Sjauto. Og så låter jeg inn. Til å fortelle hva faen komisk. Ja, Gunnar, han er liksom... Ja, så er det ditt i skud! Du får ikke gjøre det, ja. Jeg har vondt å komme seg unna meg. Jeg er lei. Kan du ha, Gustav? Filmen hos du. Da blir det mye sprekkere kropper. Ja, der ja. Der. Oi, oi, oi. Han var jo sånn i andre. Ja, han ja, er ikke rast. Rast. Misbrukte bilen sin. Nei, nei, nei. Nå har vi kommet inn denne klassen der. Dette var en lokal hel... Helvete! Det er fælt. Ja.
da har du ask. På t-skjorta. Det er nesten hvor jeg har vært her. Ja. Tenk at du tar en tur fra før. Ja, tenk at du snikker vilt. Du må se på, jeg ser på farmen, her på farmen nå. Jeg nyser seg, du skjønner. Det var fint, det var Karin. Det var ikke ferdig. Hopp! Happy heim! Ja. Karin! Ja, da kan vi gå. Du. Og hun er jo like rolig hun da. Han hadde jo en helse. Han kunne jo være død. 3-6, rundt her i huset. Nei, han kjører på støy. Og dette er imot. Det er et av sitt nummer. Men han, ja, han er jo som snitt ut av noe sånt på far sin hand, Olav. Du er jo det, du skal. Nå blir det freser da. Oi, oi.
Ja.